Ja, hvis vi ser bak her nå, så ser dere den til arbeid. Jeg bare ser på. Noen ganger er det lov. De vet ikke at jeg ser på. Men nå ser vi jo dere sammen. Det ser ut som de flyr att og frem der nede. Det mases i begge ender, så er det litt sånn til og fra. Jeg tror det står en Espen Jøs i en enden, og en Øyvind Bure i den andre. Trykk, akkurat som det skal være. Hemmelig agent.